Jeg husker han var sånn der, du får 100 kroner i time hvis du gjør det. Jeg bare, wow, 100 kroner. Jeg følte det var sykt mye, liksom. Og det, sånn, og det høres ut som jeg 12 år gammel. Jeg var sånn 24, liksom. Så, så det sier litt om hvor lite jeg aldri jobbet før det, da. Så. Alright, episode 17. Veldig hyggelig at du hører på. Og hvis du har lyst til å hoppe over i intro, se ned i beskrivelsen, så finner du et tidspunkt, så hopper du rett til samtalen. Men jeg skal holde denne introen kort. Gjesten min Ahmed Miao. Han stand-up-komiker, og ja, komiker generelt, egentlig. Han, jeg ble kjent med han når jeg begynte å gjøre stand-up for 5-6 år siden. Og han var også ny da. Og det veldig kult å se hvor bra det går med karrieren hans. For jeg blir glad når vennene mine gjør det bra, rett og slett. Han har jo også sin egen YouTube, Ahmed Miao, og dere kan jo følge med på hva han driver med på Instagram, som også Ahmed Miao. Jeg tror han liker katter eller noe sånt nå, eller kanskje han definerer seg som en katt, eller jeg vet ikke, men han heter i hvert fall Ahmed Miao. Så sjekk han ut, gå inn på Insta og YouTube og sjekk ut hva han gjør, for han er en veldig morsom, autentisk fyr. I denne episoden så hadde jeg jo egentlig en plan. Jeg hadde egentlig et tema vi skulle prate om. Men når han kom hit i dag, så nei, han hadde ikke så lyst til å prate om det likevel. Så da ble det til at vi pratet om tidligere jobber og veldig mye annet vas. Så episode 17, Ahmed Miao om tidligere jobber og annet vas, starter nå. Quick, halv quick. Det var to tredjedel quick. Ja, to tredjedel. Ja. Ja, men det er ikke kvart. 75% er quick, det var ikke. 75% blir jo 3/4. Ok, det var 65%. 66,66% av quick var det. Ja. Eller to tredjedeler av quick var det. Ja, to tredjedeler. Ja, men jeg har hatt 100% av quick i podcasten. Ja, det har du også, ja. Jeg har det. Så... Så du episoden? Jeg så litt av den, men det var litt morsomt. Det er ikke morsomt da, men de er jo... Ja, jeg skjønner at de danser da. De er kanskje ikke den mest ordsmete dudesa. Men den var bare roasted dem. Men det var bare at... Du virket mye morsommere enn dem da, på en måte. Virker jeg morsommere? Ja. det er ikke så rart at jeg... Ja, det er rart det. Jeg skjønner det, for jeg danser da. Så ikke for å dømme da. Men ja, håper ikke de ser på noe da. Det var jævlig kjipt. Jeg startet podden med å være sånn... De var ikke noe lettest. Du bare var skikkelig kjip mot dem. Ja, nå var jeg ganske kjip. Startet nei, beeps. Ja, ja. Nei, men de sa det jo selv på starten av podcasten, at de var ikke noe flinke til å prate podcast. Ja. Ringer dem nå? Ja, nå har du ikke ringet Quick, ja. Jeg kan si at jeg ringer meg senere. Ja, sånn. Det ja. Men ja, sorry. Hvordan går det, Ahmed? Det går bra. Ja. Kos meg. Du koser deg? Mm. Du koser deg med lockdown? Ja, eller nei, det er bare blandet. Jeg er jo lockdown og denne. Men jeg er jo sånn introvert, da, så jeg klarer liksom ganske bra i min egen selskap og bare gjøre ting og finne på noe å gjøre. Sånt, da. Så game litt, se på noen serier, skrive litt, lage sauser, lage litt mat, gå noen turer. Gjør noen pull-ups på pull-ups stanger, vet ikke, stenger, du vet, parker. Ja. Jeg gjør noen treninggreier, så jeg klarer meg fint da. Ja, mm. Ja men sånn, setter du litt pris på det at det ikke er så mye... Jeg har merket, altså, det er noen ganger jeg klikker skikkelig av at jeg ikke får gjort noe. Ja. Så er det noen ganger bare, dette her er litt digg egentlig, og bare ikke det hygge hele tiden å komme ut døra. Ja, det er hyggelig, men det er sånn, det jaget etter den fear of missing out, den har jeg ikke følt på ganske lenge da, i 2020. Jeg har ikke hatt noe frykt av å gå glipp av noe, for det er ingenting som skjer da, på en måte. Så, det er ikke noe som skjer. Så det har jeg ikke stresset med i det hele tatt, men det har vært hyggelig at, hva faen er det? Jeg savner litt når ting skjer da, sånn shows og kanskje henge sosialt på impuls da, det savner jeg litt da, men... Ja, men ellers er det bare å ha på seg maske og vandre rundt og ja, gå turer da, for eksempel. Det er jo hyggelig. Mm. Ja.
Ja, det, jeg savner det der å kunne gjøre shows og så henge backstage. Henge, ja. Med, henge og slenge, ja. Jeg skulle egentlig til Gjøvik i dag og gjøre stand-up med noen kompiser, men, eller med noen andre komikere. Men, ja, og ja det, skjedde ikke det? Nei, jeg tror det bare var det at... Gjøvik? Ja, jeg tror ikke det ble solgt noe særlig. Ja. Og så tror jeg det ble litt sånn... Vi kommer fra røde zone, og ja, sånn, jeg ja. Tror de Gjøvik-væringene ikke ville kjøpe billetter da, på en måte. Røde zone, altså. Ja. Det er hyggelig. Jeg synes det er kult å komme fra røde zone. Føles det som vi er en gjeng, liksom. Som red, sånn blood, liksom. Sånn vi burde, ja. At vi fra Oslo burde rappe. At det er sånn, ja, vi er røde zone. Burde vi lage beef kval. Med Crips? Er Gjøvik-væringene Crips? Ja, de som er grønne, da, de som har sånn. Ja, vi kan klemme hverandre her i bygda, liksom. Vi burde være litt røffe i fjeset. Bare, fuck, liksom. Vi bare klemmer ingen. Vi har null kjærlighet for hverandre. Men ja. Har du gitt eller fått en klem siden Nei, ikke siden. På lenge, ass. Det er jo, altså, ja, jeg er ikke sånn veldig klemmete person. Jeg var ikke oppvokst i en klemmefamilie, så det går fint. Du ja. Har aldri vært en ordentlig klemmer, så hvis vi har klemt, så har det vært fordi at jeg kan. Ja, folk initierer. Jeg initierer klem, ja. Og det har ofte vært en litt sånn stiv klem. Ja, jeg har vært sånn der, må jeg klemme deg, liksom. Men nå trenger jeg ikke å klemme noen, altså. Det er litt hyggelig med koronatiden, at man må ikke klemme deg. Men, jeg savner klemmer, ja. Altså. Gjør det, ja. Har du fått deg, du kan få deg en sånn der bare sånn pute da. Det finnes sånne der klemmeputer. Jeg holder rundt den ene puta på natta. Ja. Men hvilke, da har du en stor pute eller en liten pute? Det er ganske stor pute. Ja, det men det er sånn en medium pute da. For stor pute så får jeg vondt i skuldrene. Ja, da føler det seg sånn. Du vil være big spoon liksom. Du vil ikke være, nei, du vil være, jo, du vil være big spoon liksom. Ikke jeg vil være big spoon, men jeg har ikke noe imot å være small spoon, men det funker dårlig med pute. Det funker dårlig, ass. Ja. Men ja, kan du ikke ha... Hvor stor pute har du? Jeg liker harde puter, altså. Nå høres det som den mest hardeste fyren ever. Bare, ja, folk kan klemme i harde puter. I don't go for. Nei, jeg synes det... Når jeg var liten, så hadde jeg... Ja, fra alder av 5 til... 24, så sov jeg alltid på en veldig hard madrass og hard pute. Så jeg har blitt vant til det. Så nå har jeg kjøpt en ny seng, da. Og da, den er ganske litt mykere, da. Den blir litt mykere, da funker det. Men puta, var det vanskelig å legge seg til og sove i den? Ja, det var uvant, ja. Det var sånn her, du var ment, kroppen min er fortsatt vant til å ha litt sånn litt hard madrass, men nå, madrassen funker fint, men puta er fortsatt hard, da. Jeg liker å ha puta. Kom fra harde kår, harde madrasser. Gi meg. Jeg hadde egentlig foretrekket hvis denne stolen var tre, da. Altså, ja. Mikrofonen var en sånn kniv eller noe, men nå kommer jeg på noe. Da hadde du likt langdistansesykling, for den er kjempehard i rumpa, så når du kommer av, så gjør det skikkelig vondt. Ja, ja kanskje det, vet ikke. Men alle har sin smak og behag, da. Ja. Ikke, hvis du... Forsovet. Ikke sant, forsovet. Ja. Hva med deg? Hva har du gjort til det siste? Jeg vet ikke hva. Det er din podcast. Ja, men vi skal bare prate pir. Prate, ja. Hva jeg har gjort til det siste? Ja. Jeg har trent og... Ironman? Trener til triathlon. Ja. Og så rydder jeg i leiligheten. Ja, veldig ryddig her, ja. Lager mat. Ja. Jeg vasket gulvet for første gang i år. Hva brukte du? Mopp, eller brukte du sånn der... Langkost. Er det sånn vannblaut på tuppen, eller var det... Nei, det er sånn gammeldags, sånn... jeg skjønner ikke mopp, hvorfor det heter sånn. Langkost. Ja. Fordi at... Nei, det er at du har en gulvklut, og så setter du bare den oppå, og så smelter du sammen, sånn at den sitter fast. Ja, old school. Ja, hvilken teknikk bruker du? Jeg liker ikke mopp. Nei, bruker du frem og tilbake? Frem og tilbake. Det dømmer ikke. Hvem bruker du? Bruker du frem og tilbake? Nei, så er det den der swerve-teknikken. Men den funker bare med mopp. Ja, jeg bruker med mopp, ja. Det finnes engangs kluter da, som du kan svupe. Men ja, det er ikke det vi skal snakke om i dag, da. Det er ikke det. Nei, men... Nå bare babler vi, liksom. Jeg vil bare, la oss jobbe litt, liksom. La oss komme til tema. Ok, ok. Ja. Vi skal snakke om jobber. Ja. Drittjobber. Du må introdusere deg til seerne, da.
Hva da? Du må sette agendaen liksom sånn her. Ikke i dagens episode av La oss snakke om noe annet. Jeg pleier jo å lage en intro. Ja, men du kan skippe intro og så ha det her da. Nei, men jeg skal beholde dette her. Jeg kommer ikke til å klippe ut dette her. Nei, jeg skal skrive en intro. Ok, i dag så har jeg med Ahmed Mamov. Hei. Han er en skikkelig morsom komiker. Helt gøy. Og en snill mann. Wow, hyggelig. Og en deilig mann. Oi, ja, veldig deilig. Ja. Mm. Og han har hatt mange jobber. Mm. Så vi skal prate om jobbene han har hatt. Yep. Ja. Mm. Så, Ahmed, ja. Hva var din... Min første jobb? Hva var din første... absolutt første jobb. Det trenger ikke å være kontrakt eller noe, men det du tjente penger på først. Mm, jeg skal bare, jo, det, jeg tror første sånn ordentlig jobben... Det var en veldig rar jobb. Det var sånn en... Nå var jeg studenttida, så var det en student jeg studerte med, som skulle ha en sånn iransk foredragsholder, som skulle liksom ha show, foredrag om psykologi på iransk. Da. Og så skulle de leie ut den høyskolen i Oslo, den lokale der. Så trengte man en dørmann da, for å liksom sjekke billetter og åpne dører og sånt da. Så det var min første jobb, jeg sto opp og ned og fiksa det og signerte. Ja. En kveld liksom? Det var en dag, ja. Så fikk jeg, husker han var sånn der, du får 100 kroner i time hvis du gjør det. Jeg bare, wow, 100 kroner, jeg følte det var sykt mye liksom. Og det, sånn, og det høres ut som jeg 12 år gammel, jeg var sånn 24 liksom. Så det sier litt om hvor lite, jeg hadde aldri jobbet før det da. Så, ja. Du hadde aldri jobbet en jobb før 24? Nei, så jeg hadde aldri jobbet, jeg hadde aldri hatt noe sånn der... fysisk krevende jobber eller noe sånt. Ja, jeg var veldig sånn opptatt av, eller foreldrene mine var veldig sånn, du skal bare fokusere på å studere da, og liksom få deg utdanning først da, og så kan du få deg noe annet jobb etterpå. Men så det var derfor jeg ikke hatt noen jobb før jeg var 24 da. Var ikke det jævlig skipt sånn, du hadde jo ikke, da hadde man vel ikke penger til noe. Nei, men... av de sånne sosiale ting. Ja, jeg var ganske broke, ja. Så, ja. Så det, ja, det er veldig vanlig. Så da hadde jeg null penger til jeg var, ja, til jeg startet å jobbe. Så da plutselig hadde jeg masse penger, og så var jeg sånn, hva skal jeg med de pengene? Så ja, det var uvant da. 20, ja, da var jeg 23, da var jeg kanskje 24. Så da var det første gang jeg jobbet, 23 da. Ok, ja, riktig. Ja, og så etter det så fikk jeg, så slet jeg veldig med å få meg, jeg var litt problemer med intervjuer og sånt da. Jeg synes det var vanskelig å liksom selge seg selv inn da. Men var dette etter utdanningen, eller var det bare etter, det etter, ja. Mm. Så du utdannet deg til hva? IT, nei, anvendt datateknologi på Høgskolen i Oslo. Anvendt datateknologi? Ja. Og hva? Ja, ja. Hva var det da? Anvendt datateknologi, ja. Anvendt datateknologi. Ja, men det er en ganske langt navn. Ja, da utmer man seg til en sånn, det er sånn generelt IT da, så kan bli vase med dette hvis du er ferdig med det da. Så ja. Du kan bli programmerer, du kan jobbe som support, du kan jobbe som sånn HR eller whatever. Så du kan mye forskjellig da, innenfor IT. Så. Hva var drømmen din med utdanningen? Nei, jeg tror jeg ville ha lyst på å ha en kontorjobb også. Så det er jo jeg bare er på kontoret og sitter hele dagen. Det var det som var målet. Så jeg fikk det til da. Jeg ville bare ha en jobb. Ja. Jeg var satt innendørs. Det er så deg i et nøtteskall det. At du... Det er som for eksempel meg da, å ha en kontorjobb der jeg skal tenke at jeg sitter der en hel dag. Ja. Det er liksom, det er min verste mareritt. Ja, og du bare, målet mitt var bare å finne en kontorjobb der jeg kunne sitte hele dagen. Få gratis kaffe, gå og ha litt dårlig lunsj, og så bare, bam, det var jo en drøm, liksom. Så, det var det. Ja, så før jeg fikk det til, da. Men det er bra, da, at du ikke siktet så jævla høyt, for det at da ble det ikke skuffelsen så stor. Ja, det er det som er et klue med lykke i livet. Det er som ikke ha alt så høye drømmer, men samtidig ha små mål du når hele tiden, sånn at det føles ut som du jobber opp mot noen, da. Enn å ha en sånn gigantisk drøm som du aldri kommer til å nå, da. Ja. Så kanskje sånn Iron Man, da. Du sitter ikke her sånn, å, jeg skal bli den beste Iron Man-fyren ever, og så skal liksom komme på førsteplass. Nei, du må bare starte lavt med, liksom, først må jeg jogge så langt, og så må jeg svømme så langt, og så syk, liksom, du må... Jeg må bare fullføre. Det er det. Fullføre, ikke sant? Ja, det er det. Ja, ikke sant? Da det er målet ditt, liksom. Så det er det som er tipset. Det er sånn, ja. Så etter den iranske greia, så slet med å få jobber, og så til slutt, eller så ble jeg litt bedre på jobbetur da. Skjønte psykologien bak da. Ja. Mm.
Vil du vite hvor, hva som trikset? Jeg har litt på følelsen at det noe, det at du skjønte rasismen til norske... Nei! Norske ja, rasisme og rasisme. Det ikke rasisme, det mer sånn... Ja, jeg synes det har ikke vært så mye... Det har vært noen sånne moments der det var sånn... Nå sa de noe rart og her og der, men det var sånn... Det var mer sånn jeg fant ut at det var... Når jobbet hus, det sånn... Du må late som du har... options liksom. Du at du har andre muligheter. Ja. Ikke virker som om jeg gjør alt for den. Ja, ja. Ja, det synes jeg når jeg skjønte det. Da var det sånn der, oi shit, da var det plutselig. Derfor det er lettere å få jobbintervjuer når du er i en jobb enn når du ikke når du er arbeidsledig. Ja. Det er noe med den der med psykologisk sånn at det sånn, oi shit, han fyren her er noe, oi, han har noe verdi. Det må fordi alle andre har keepet. Så jeg husker jeg prøvde å... Sorry for at jeg avbryter, men ja. Tror du det litt det samme som det at når du single, så, ja. Så det ingen damer som vil ha deg. Og så når ja. Du først får deg dame, så bare, hvorfor alle disse damene her nå? Ja, sikkert det samme der. Tror det samme greia, liksom. Så jeg husker jeg på jobbetur, så pleide jeg å si sånn der, når de var sånn, ja, har du andre prosesser på gang? Så bare, ja, faktisk, har jeg liksom jobbetur der, og skal dit og dit og dit. Og så med en gang de var sånn, oi, shit, da må vi jobbe, og nå må vi spørre han kjapt, liksom. Så det var sånn, det var ingen andre som var kine. Så, var, så du bare løy litt? Ja. Ja, det er liksom faen. Det er viktig da, å lyve. Ja, det er veldig viktig å lyve, i hvert fall i tidlig karrieren da. Ikke til meg, sånn, bare pynt på CV-en sånn til starten da. Det gjorde jeg også da. Men, jeg tror det en smart filosofi resten ja. Av livet egentlig. Ja, men etter hvert så... Bare lyve. Ja, bare lyve. Så går det bra. Bare lyve til du ikke får det. Ja, men sånn... men etter hvert, nå har jeg masse jobb på CV-en, så altså, jeg måtte ikke ha dere fluffet opp da, men i starten så måtte man fluffe det opp da, så det liksom viktig. I starten så må man fluffe det litt nå, opp da. Ja, må man fluffe, ja. Mm. Ja. Ja, i hvert fall hvis, for det at i Norge så er det jo veldig vanlig at man jobber før da, 24 år liksom. Ja, man, jeg må forvente at du har noe credits et eller annet sted. Ja, ikke sant? Ja. Men så når du da, ja når du da liksom har bare fokusert på utdanning, og så skal begynne å jobbe da, så blir det et, kan jeg tenke at det litt problem med. Ja, hva med deg? Hva ditt første jobb, Alexander Bastensen? Ah, min første jobb? Ja. Jeg leverte aviser, eller ja. Ja, på Aftenposten? Nei, VG. VG, ja. Sånn dør til dør, liksom. Ja, det var broderen, altså det var broderen som fikk ruta da. Ja, fy faen. Lever i skyggen til broren din hele tiden. Ja, fuck you, ja. Fuck you. Hvis du ser på noe, Christian. Ja. What up? Shout out til Christian. Sorry, jeg har ikke meningen. Det går bra. Det går bra, men bare for denne gangen. Det var gøy. Her kommer du. Det min podcast. Nei, nei, jeg jo, altså han fikk aviserute ja. For jeg var ikke gammel nok til å få en rute og så jeg leverte en del med han ja. Og så etter hvert så bare gadd ikke han lenger da bare, så bare tok jeg over ja, og gjorde det altså, og det var en ganske altså, man tjente ganske bra på det til å være bare avisbud liksom. Ja. Hvor gammel var du da? 12 kanskje, 12-13 ja. Kanskje yngre, jeg vet ikke. Men jeg var ikke, jeg var ganske. Så fikk jeg altså sånn, masse sånne jobber som for eksempel å kløyve ved for, oi, sorry. Kløyve ved for forfatteren og sånn, ja, sånn, ja. Sånn, jeg hadde 2-3 trær da som var liksom, som vi skulle ha til ved Så det sånn, du får det og det hvis du Hvis du kløyver opp alt sammen. Ja, det, ja. Så du bare kløyver og hugga, er ikke det? Hugga ved, ja. Kløyver ved. Og så legger du opp i... ja, det der stekker det. Stekker det opp, ja. Stekker det, stekker. I get stacks. Ja. Stack of bricks. Ja, stack of bricks. Ja. Stack of wood. Stack of wood, det høres ikke gøy, da. Men ja. Hey. Ja. Hey. Ikke hate på... Jeg hater ikke, det var høyt. Men nok om det. Men det var... Ok. Ja. Så, men du fikk... Hva var den første jobben du fikk med IT, da? Da var det IT-support for Coop Handel. Coop Handel? Mm. Så da er det butikksupport, altså, når folk ringer det fra... Butikkansatte da, ringte sånn, hei, kassa funker ikke, eller bankterminal funker ikke, eller et eller annet, skjermen funker ikke, et eller annet, så måtte jeg fikse da. Ja, ikke sant, oi, sånn, og da, så, ja, ok, så, men var det, altså, var det gøy, eller var det bare greit fordi at du satt på greit at du satt på kontor? Nei, ja, eller sånn, i starten, så sleit jeg, ikke sleit jeg, men sånn, det var vanskelig, fordi jeg visste ikke helt hvor man skulle liksom,
hva som var grensa på hva man kan gjøre og ikke gjøre på jobb da, i starten. Fordi i starten så skal jeg game Tetris, fordi det var egentlig ganske lett spørsmål hele tiden. For da kan du bytte passet mitt, eller kan du fikse kassa med eller noe? Så, sånn, ja, så gjør jeg sånn, jobben mens jeg spiller Tetris da, på PC-en. Og jeg skjønte, fordi så plutselig så skjønte jeg at det var feil å gjøre, gjøre da, fordi en dag så plutselig så var Tetris blokka bare for meg da. Mens alle andre fikk lov å gå på VG og Dagbladet, alt det. Jeg bare alt av Facebook og Tetris, alt var blokka, bortsett fra... Men det var bare for en dag, og da skjønte jeg bare, åja, jeg kanskje ikke gjør det. Men det var litt irriterende, for det var sånn, da kan du bare si til meg, da bare sånn, hei, Ahmed, ja, ikke kanskje sant? Ikke det blir ikke passiv-aggressivt. Ja, passiv-aggressivt, så da skjønte jeg det da. Så det var sånn, ja, så... Men det var kul jobb, fordi det var sånn, jeg fikk alt... For det som er IT-språklig da, eller sånn, fordi det er ikke vanlig å få tilganger. Tilganger er sånn, ok, du kan ikke, det er sånn man er begrenset da, mens jeg på den jobben da, på Copan, så fikk jeg tilgang til alt med en gang da. Ja. Så jeg kunne bare bytte på ting og fikse på ting og jeg kunne gjøre hva som helst da, på alle butikker i hele Norge. Og da var sånn, det er helt sjukt, ja, det er sånn, jeg gjorde ikke noe sjukt da, men det var bare sånn, det var plutselig veldig mye makt for en 23-åring. Bare, wow, jeg kan bytte priser i Coop Kløfta, hvis jeg vil det. Du kunne det, ja? Ja, jeg kunne gjøre det, ja. Ja, for sånn, de har sånne der digitale priser på i hylla. Ja, ja, så du kan gå inn på det programmet som justerer priser. Gå og fucke på det, altså, fikse det, whatever. Da. Men det var jo en gang, ja, jeg kan snakke om whatever, det er jo lenge siden, men det var noe som skjedde, var at det var så lenge siden det var det, men det var på PlayStation 4 skulle komme ut da, skulle lanseres liksom. PlayStation 4? Ja, så det var i 2013-14 eller noe, og så var det sånn at de som jobbet i den, det var en eller annen Coop-handler, eller Coop-ops da, de skjønte ikke at release date er viktig da, så de bare var sånn, vi har fått masse PlayStation, vi bare legger ut for salg da, for en måned før det skulle releases da. Og så ble det en big greie, for det var folk som bare var sånn, oi, det var PlayStation, jeg bare kjøper tre stykker da. Så var det noen som fikk PlayStation 4 før det ble lansert da, fordi noen i butikken ikke skjønte det, og da måtte vi inn og blokkere, og så var det noen rykter om noen som hadde som pleide å gjøre sånn, jeg tror han brukte sparken da, men det var noen som pleide å justere priser, gå til butikken, kjøpe noen greier, og så justere det opp igjen da, sånn til vanlig, sånn at han skamma priser, og det er sykt. Så det, jeg gjorde det ikke da, men det var sånn, jeg har hørt noen rykter om noen som hadde gjort det da. Så, ja. Så det var spennende. Så man kan gjøre det, så det er det som er skummelt da, ved å gi tilgang til hva som helst da, på en måte. Eller, ja, men det som er litt sånn, det er så idioti å faktisk gjøre det, og ta utnytt av det, fordi at hvis du jobber med, altså jeg husker jeg jobbet med en fyr på Birextra, og han var liksom en hobbyskurk, og han sa, skal du stjæle, så stjæler du ikke fra arbeidsplassen. Fordi at du vet, du kommer til å være en av de første som blir anklaget, og de første som blir mistenkt. Det var jo der jeg... Ja, jeg håper jeg kan... Anonymisere personer, eller? Bleep. Ja, det var et sted jeg jobbet. Bleep, ja. Der han, fyren, ble... Der en ble tatt for å stjæle masse, masse penger. Ja. Og sånn han hadde gjort det, så hadde han lagt pengene inn... Han hadde lagt pengene inn... på sitt eget kort fra bankterminalen. Tusenvis av kroner. Alt blir registrert. Bare sånn, hvis du skal stjæle, gjør du i hvert fall smart da. Ja, bruk et annet kort. Jeg kan stjæle bedre. Eller kontanter. Kontanter, ja. Nei, men alt blir overvåket, så det er vanskelig. Hvis du skal stjæle, så må du stjæle veldig smart da. Ja. Du, la meg spørre, er lyden min helt fucka i... Nei, jeg hører ganske bra. Ja, det er ikke alt for mye... Jeg synes det høres ut som det er bass. Mye bass. Mye bass. Kanskje det er bare jeg som har bassstemme? Ja, kanskje. Ellers... jeg likte ikke den. Kanskje. Nei, men du har sikkert fin stemme, du. Det er ikke det? Ja. Hva med det? Hva er den sjukeste jobben du har hatt da? Sånn den rareste jobben. Du har ikke vært skuespiller da? Er ikke det sånn skuespilljobber som har vært kleine? Jeg har ikke hatt så masse kleine skuespilljobber, altså. Jeg har ikke det. La meg tenke. Jeg har ikke...
Nei, egentlig nei. Ikke. Har ikke vært sånn prodass et eller annet sted som er unødvendig? Nei, egentlig ikke. Men jeg har jo hatt noe sånn rare, som for eksempel jeg jobbet i en skadebegrensning og sånne ting. Jeg vet skadebegrensning? Skadebegrensning. Og skade, hva er det for noe? Det er sånn, der er... Åja, du vasker og rydder der hvor folk har fucket opp, liksom? Eller sånn, det er en del av det, men det var vannskader og brandskader og sånne ting. Kjipt da. Så det var okay, trist det som du ser sånn folk hjemme til mennesker som har brent ned eller overfullt eller overfullt. Jo, jo. Du kan ikke drive og tenke på det ut av da. Og så tenker man på det at alle har jo forsikring, ikke sant? Ja, ja. Så du vet det om et par måneder så får de helt nytt. Ja, ja, ja. Så. Men jeg husker jeg jobbet på et skadebegrensningsfirma i Drammen når jeg var ganske ung. Ja. Når jeg var sånn 15-16 år. Ja. Og da var det en familie som hadde fått vannskade i kjelleren. Ja. Og det var jo i kjelleren, men liksom sånn, når vi kom ned dit da, ja. Så lå det bare veldig masse utover, bare plassert utover gulvet der det var vann. Ja. Så det var veldig opp. Det var veldig klart da, at de hadde bare, oi, her, er det, her kan vi tjene penger på gammel drit. Så de hadde bare plassert masse gamle PC'er og masse gamle, masse gamle klær og sånn. Ja, men det hadde jeg også gjort hvis jeg hadde overskjønt. Ja, men da slemmer jeg en gammel Mac eller whatever da, for å få ekstra grunker liksom, for å få opp, ja, fordi det er forsinker ikke, ikke det? Hæ? At for å få opp forsikringen, pengene. Jo da, jo da. Ja, så... Ja, skamme, du skammer skammerne på en måte. Mm. Ja, eller jeg sier ikke at forsikringsselskapet skammer, men det er sånn, ja, det er et eller annet. Ja, forsikringsselskapet i Norge er vel egentlig ganske good. Ja, eller jeg prøvde å... Nei, jeg kan ikke snakke om det. Men ja, nei, men... du prøvde å drive forsikringsvinner? Nei, men fordi jeg var en mobil som ble herpet, men så var det en det iPhone 5 da. Ja. Og så prøvde jeg å få penger for det. Så fikk jeg, så sendte jeg en sånn klage da. Og så fikk jeg bare sånn 12 kroner for, og da var jeg sånn, hei, jeg har jo betalt forsikring i mange, mange måneder, år. Og så får jeg bare 12 kroner. Du fikk 12 kroner igjen? Ja, eller jeg ga det ikke å ta imot da. Jeg var sånn, jeg behold de 12 altså. Så, hæ? Ja. Så på en iPhone 5 ja, ja. Som var stjert? Nei, vanskelig på det. Så fikk jeg 12 kroner liksom. Jeg var lite, jeg prøvde å klage og sånt. Og så var det sånn, nei, 12 kroner. Åja, det er det. Så fikk jeg sånne der gavekort og sånn, du kan få 12 kroner minus på en ny mobil. Ja, ok, da har vi sånn 9999. Ja. Det er sånn 120 ja. Kroner hadde på en måte vært en slap in the vært face. Vært en slap in the face. 12 kroner er bare sånn... Nei, det er fist in the ass, liksom. Det er ganske mye. Det er fist in... 120 er slap in the face. Ja. 12 kroner er fist in the ass. Så ja, så det var ikke det beste. Men, ja, så jeg klager, ja, jeg ikke, men jeg skjønner godt at iPhone 5 er det gammel. Jo, men fortsatt, altså er den verdt noe? Den er brukbar, liksom, ja. Den er brukbar, liksom, ja. Liksom, du får ikke en ny iPhone 5 til... Nei, det er veldig dyre faktisk fortsatt, liksom, så ja, det er rart. Ja, ja. Det var veldig rart. Ja, ok, jeg spiller fortsatt mye jobbegreier da. Du må spille skille med spørsmål, ja. Faen, du driver, faen slapp av det. har du hatt flere jobber etter Coop? Ja, masse. Hyggelig at du spør. Ja. Ja, jeg har hatt en del jobber. Jeg har jobben etter Coop. Hva faen var det? Jo, da var jeg startet å jobbe i et sted som heter Petroleum. Geo Services i PGA. Geo Services? Petroleum Geo Services, som er en oljefirma som prøver å finne olje. Men det var en ganske spennende jobb, for da måtte jeg snakke engelsk hele tiden, som er ganske spennende. Du måtte prate engelsk hele tiden? Ja, engles hele tiden. Og så var det altså, jeg fikk... Habla engles? Habla engles, ja. Og så snakket jeg, og så var det telefonsupport fra hele verden da. Å ja, det var fast, ok. Det var kult. Og så var det... IT-teamet bestod av folk fra hele verden i forskjellige tidszoner. Ja. Så det var sånn etter, fra 8 til 3, så var det sånn Norge-avdeling som tok telefonen fra 3 til et eller annet, så var det USA, fra det til det så var det Singapore, fra det til det var det... Welcome to Singapore. Singapore, og så var det liksom, ja, og så var det en av det, jo, USA, USA var det USA, Norge, Singapore og London da, så det var vi som tok de tidene. Det var kult å liksom
for hver tidszone. Men også var det veldig fascinerende, for det plutselig kom jeg en fra Singapore som ringer, en fra USA som ringer, en fra London, da. Så du vet aldri hvem du får. Og var det noen ganger du bare, how's things over there? Jo, ja, for det, man får jo veldig sånn, man skjønner veldig fort den der forskjellige kulturforskjell da, på de forskjellige kulturene og for sånn, hvordan folk snakker da. Sånn, sånn, ofte de som ringer fra USA da, var veldig hyggelige og veldig sånn, pratsomme. Folk som ringer fra Singapore var veldig sånn business og liksom det var sånn, ja, det var litt kult å snakke med folk. Men alle, var, alle visste at det var international support da, så det var sånn, så de som ringte inn, de var ikke rasser da, det var ganske kult. Det var kult, ja. Fy fader, jeg har... Ja, så var det så morsomt, det var sånn, for noen ganger så kan også de få telefoner fra... Ja, vi, kontoret i USA, da var det i Texas da, og så var det sånn, du kan få telefon fra sånn, sånn cowboy-dude liksom, sånn der, howdy, mister. Howdy, how? Ja, sånn, sir, I'll have some problems with my windows. Og så må jeg sitte der sånn, jeg finiser og sånn, synes jeg er morsomt fordi han snakker så tullete, men han, er, han snakker sånn på ordentlig. Det er, ikke, det er vanlig for han. Ja, for han er det vanlig å snakke rolig og sånn der, med en sånn twang og sånn southern accent liksom, og jeg synes det var sånn der, sånn, snakke med Matthew McConaughey, liksom. Det er sånn veldig rart, men det, ja, så er det kult å snakke med folk. Fikk du prate med Matthew McConaughey? Nei, men det hørtes ut, ja, sånn, den, sånn, ja, du skjønte, ja, du skjønte, skjønte humoren, comedy. Humor, ja, ja. Det her var, ja. Det er ikke bare du som er komiker, vet du? Nei, ikke det. Nei, men ok, så, så det var en fin ting, men da fikk du også øve litt på engelsken din, da? Ja, jeg fikk øve på engelsk, ja, og øve på å snakke med forskjellige typer mennesker, forskjellige typer verdens deler, da. Ganske fascinerende. Var det noen som det liksom var litt problem med? Ja, jeg husker nei, det eneste problemet, jo, det var en avdeling i, hva var det? Jo, Cairo, det var en av avdelingen i Cairo. Da var det liksom ikke problem, men det var sånn, det var noen som kan bedre engelsk enn andre på en måte, det var liksom tydelig, ja. men det var ikke så mye problem egentlig. Det var så, fordi altså, det var to delt da, fordi det var telefonsupport en uke, så var det on-site support en annen uke, da måtte de løpe rundt i selve kontoret da. Men, men jeg var ganske god på det da, jeg var ganske god på relasjonsbygging, så ja. jeg ble den populære fyren i kontoret, så det var ganske hyggelig. Jeg kan tenke meg også, for du er jo, du er en ganske rolig fyr da. Calm nature, ja. Calm and collected, ja. Ja, yes. Så det hjelper veldig i support the field. For ja, den. Fordi at når jeg ringer inn til support, så er jeg allerede superforbanna. Ja, ikke sant. Ja. Fordi at nå har jeg prøvd å holde på med noe, og ting funker ikke i lang tid. Ja, ja. Så da er det sånn, det er du da, som får det drittet fra meg. Ja, ja, men det er forskjellige stiler da, folk har forskjellige stiler. Sånn som du sa nå, når du snakket, det er det veldig mange som ringer inn og er sånn, ok, nå er jeg sur liksom, jeg er frustrert. Ja. Du må løse dette her, jeg tar ikke nei for at, liksom, denne greia der da, folk som ringer er sur da. Ja. Og det som er mest effektivt er bare liksom, fordi hvis jeg også blir sur, da blir det bare to sure folk på telefonen. Ja, så jeg må bare være sånn calm and collective, og så hjelper det. For ofte det som jeg har merket, altså, fordi jeg har hatt med telefonen med sure folk, er jo, de trenger bare å lufte seg. Det er det som er problemet for når man er sur. Det er sånn, at det er sånn, ah, ok, ja, åh, ah, og bare lytte da, og så plutselig er sånn, så starter de her oppe, er sånn, ja, fuck, det funker, og så etter hvert når du bare hører dem etter sånn 10 minutter, så går det sånn, så går det seg ned, og så bare, ja, ok, da kan jeg hjelpe deg, og så er det sånn, ja. Ellers er det de som aldri kommer ned da, og de som bare holder seg sure da, og det funker, det trikset med å få dem til å roe seg ned, er jo bare å være, ikke frekke kjeften, men være sånn, være litt sånn autoritær da, med stemmen sin og med attituden da, for det, jeg kan ikke gjøre det fysisk, for vi ser ikke hverandre, så jeg må liksom være autoritær med stemmen min da. Og det, kan vi improvisere hvordan du vil autoritær? Ok, ring meg. Hva slags produkt? Du har en mobil som du har noen problemer med å åpne en app, eller logge deg inn på en app. Hei. Nei, ok, du må ringe da. Bring. Ja, hallo. Endelig svarer du, ja. Ja. Ja, har jeg kommet til kundesupport? Ja, det med til kundesupport. Ja. Jeg sliter med den jævla VIP-appen. Jeg får ikke åpne de forbanna greiene her. Det funket i går, nå funker det ikke. Kan du fikse det? Ja, greit. Hva er brukernavnet ditt? Brukernavnet mitt? Ja. Det er Alexander Bastiansen. Ok, gi meg et øyeblikk. Et øyeblikk? Ja, bare gi meg et øyeblikk. Ja, jeg ser nå at du er blokkert. Har du brukt kortet? Hvorfor er jeg blokkert? Det er ikke noe grunn til at jeg skal være blokkert.
Jo, jeg ser at kortet blir brukt flere steder, så du må finne ut av det. Kortet, selvfølgelig blir kortet brukt flere steder. Ja, det kortet blir brukt flere steder. Ja. Hva, hvorfor skal jeg bli blokkert når bruker ikke du kortet ditt flere steder? Bruker kortet ditt på McDonald's, og så bruker du kortet ditt på Burger King dagen etter. Det flere steder, det to steder det. Det flere steder. Skal du bli blokkert fra Vips for det da, eller blir du blokkert fra Vips? Du blir blokkert fra Vips, ja, hvis du kortet ditt blir borte, og du kortet ditt kan være stjålet, og at det noen som bruker kortet. Så ja. Så hvis du vil at kortet skal bli stjålet. Nå trenger du å være frekk her. Jeg skjønner det, men det jo ikke borte. Jo, jo. Den borte. Ja, det noe mer du lurer på? Hvordan vet du at det borte? Jeg ser at det her har blitt brukt i tre forskjellige lokasjoner. Og det, har du vært i ditt, har du vært på Mac-eren, Elkjøp og Elkjøp i det siste? Så Elkjøp to ganger. Okay, Elkjøp og Jeg var i to Elkjøp-butikker og en McDonald's i går, ja. Og det var deg, ja. Ja. Ok, da, men da, så, da bare avblokker jeg det. Sånn, da jeg ferdig. Takk for at du ringte. Ja. Du kan det? Ja, ja. Du avvepner det skikkelig da. Ja, ikke sant? Jeg vet hva jeg, men det her var, men jeg du, ser at du jeg har blitt litt svett. Jeg har blitt litt svett, ja. Ja, jeg ble sånn, man blir sånn, for nå var jeg in the character liksom. Ja, ja. Nå føler jeg liksom, føler det som mest realistisk som jeg prøvde. Acting. Ja. Men ja, men hvis det var mer realistisk da, så hadde ikke du vært pissed heller. Da hadde roet deg litt ned, følte jeg. For nå var du litt for pissed for det. Så du skal klage på skuespillet? Ja, jeg føler at du kunne vært litt mer method, du også. Ja, jeg vet ikke. Åja, method. Method act. Men ja, så jeg jobbet der, ja. Så, men hva med deg, ja? Har du for eksempel, har du hatt en jobb du hatet? Du var sånn, ah, faen, altså, det her jeg hater, liksom. Ja, og... For du har hatt en mer variert CV, på en måte. Jeg har hatt masse forskjellige. Jeg jobbet leverte pizza. Har du? Ja, pizza bakeren. Bakeren, ja, kult. Kjørte rundt da, og liksom leverte. Ja, det jo det som å være ja. Å levere, ja, å levere pizza. Kan sykle jeg løp, også. Jeg løp ikke. Beiner fra. Men ja, hvordan var det folk som, fordi folk har uforskammet? Nei, ja, men det jeg la merke, for jeg har jo jobbet med kunder, altså jeg jobbet i klesbutikk, ja. Boys of Europe. Det er det verste fucking jobben jeg noen gang. Og det mener jeg, Boys of Europe blir toppen. De kan ta og spise en bolle. Jeg mener det, spise en bolle, Boys of Europe. Lier toppen, verdens verste fucking. Hvorfor det? Hæ? Hvorfor det? Fordi det var bare helt jævlig. Og ja. Det var bare helt jævlig og ja, hvor var arbeidstiden, okay. Nei, kundene? Ja, ok, først og fremst, ja. Kundene var helt fine, ja. Det var ikke så gærlig, ja. Men kundene var fine. Problemet var vel mer det at jeg altså det senteret var senter, har du vært på Liertoppen før? Ja. Nei, det er Norges lengste senter. Norges lengste senter, som da er verdens dårligste planløsning for et senter, fordi at du må gå et kvarter for å komme til en butikk hvis du er på andre siden av senteret. Det er det dummeste fucking salgsdirektiv. Vet du hva? Norges lengste senter. Kjempegøy. Da må jeg gå kjempelangt da. Vi hadde jo sparkesykkel for å levere oppgjøret på kvelden. Okay. Det var så jævla langt, ja. Men jo nei, så det var jo nesten alle kunder. Jeg husker jeg hadde, ja. Det var bare mega kjedelig. Ja, jeg husker jeg hadde en vakt da jeg så på salget. Jeg hadde jobbet i 7 timer og jeg hadde 6 salg, ja. Så jeg hadde 1 salg i timen. Kjipt, så, ja. Og det som var også litt kjipt da, sånn, det var at der, det var jo en sånn gressvikskjede, så det var litt sånn regler og sånn da, ja. Og det var også andre butikker i den gressfrikskjeden som jobbet på det senteret. Så hvis jeg tok med meg en bok noen ganger, ikke sant, mm. Og da fikk jeg liksom, da ble jeg snitchet på dagen etter av noen andre liksom? Ja, av noen andre butikker, ja. Men hvor tar du bok fra? Gressplenen, hva sa du? Gressledet? Gressvik-skjede. Gressvik er bokhandel? Nei, Gressvik-skjeden er Boys of Europe og Dressmann, ja, ja, sånn, eller ja, ja, ikke Dressmann, men Boys of Europe og Vic
Quick og G-Sport og sånne ting. Ja, sånn, ja. Og så var det andre av de butikkene som var der. Mm. Så når det ikke var noe å gjøre, så tok jeg med meg en bok, ikke sant? Ja. Så leste jeg den. Men da snitchet de på meg, sånn at sjefen min... Nei, ikke sant? Og det var sånn, å lese en bok, jeg hadde skjønt hvis jeg hadde liksom sett på en film ja. Noe sånt nå. Jeg leser en bok, liksom. Ja, det ikke noe big deal det, liksom. Nei, så vet du hva jeg begynte å gjøre de dagene der det ikke var noe å gjøre? Hva da? Jeg gikk bort til en sånn bunke med t-skjorter og bare dyttet det ned på gulvet. Ja. Og så bare brettet alt igjen. Ja. Da har du lite å gjøre når du har sabotert på deg selv. Roter. Ja. For altså alt, nei. Det var det verste jobben. Der slutta jeg. Åh, den verste jobben ever. Jeg var verste jobben. Ja. Den verste jobben jeg hadde. Jeg var vikarlærer. Har du vært det? Ja. Jeg hørte fire ganger. Ganske kjipt, ja. Fire ganger. Men da klarte du ikke etablere damen hans, liksom. Nei. Hvor gamle var det, da? Og jeg hadde 8., 9., 6. og 4. Mm. Alle var helt jævlig. Mm. Jeg var på Jordal. Ja. Jeg var på... Og det var forskjellige skoler også? Ja. Det var liksom... Og det verste var jo... Altså, det var jo helt lattelig, ikke sant? Du kommer til skolen 8:00, og så skal du inn i timen 8:15. Mm. Og pensum liksom, sånn. Men hva skal du gjøre liksom? Du skal lære bort da. Men er du hvordan fikk du jobben da? Hva søkte du? Ja. Dårlig. Ja, sjukt. Men det bare fordi jeg ser ikke for meg at du en lærertypen. No offense, men du har helt rett. Det en grunn til at jeg sluttet etter 4 ganger. Ja, jeg det var den jobben jeg fikk, for ja, å si det sånn. Ja, sånn, ja. Ja, for jeg prøvde å bli vikar. Jeg prøvde å søke sånn masse random jobber. Fikk aldri det, men det var trist. En ting som skal sies da, du tjener jævlig godt. Gjør man det? Gjør det. Ja, mange i timen da? Hvor mye? Det var sånn over 200 og... Over 250 timer, tror jeg. Hæ, det er enda mye da. Ja, i hvert fall som en vikarlærer liksom. Altså, jeg var 23 år, liksom. Ja, det var sånn, hei barn, nå skal... Hvor gammel var det? Sorry, jeg glemte det. Fra første til femte? Nei, jeg tror det var femte. Eller fjerde eller femte. Og så hadde jeg en dag 20. Så, nei, men det var ikke... Du kan roleplay, jeg kan være elev. Nei. Hei, lærer, jeg må på do. Hva er det for noe? Jeg må på do. Du kan ikke gå på do nå. Hvorfor ikke? Fordi at du får ikke lov. Ja, piss på meg. Hjelp meg. Ja, nå må du tisse på deg. Åh, jeg pisser på meg. Ja. Asj. Har du med ekstra bukser? Nei, jeg bare en barn. Ok da, nå kom det. Men i hvert fall, det var litt dårlig. Ja, det var litt dårlig. Det ble rart. Det ble rart, ja. Ja. Jeg er ikke noe god på å spille barn. Men jeg er ikke syk da. Ja, så det var det verste, jobben egentlig. Har du noen gang klikket tilbake på, eller så blitt sur og... Og svart eller klikket på en kunde, eller når du har jobbet og sånn. Ja, det var. Eller jeg har ikke klikket, jeg har mer sånn at det har vært noen som folk som har vært sånn urimelige da. Ja. Og da har jeg lagt på liksom. Da er jeg bare sånn, nei, nå jeg orker ikke å hjelpe deg nå. Og så bare legger jeg på liksom. Ja. Og så blir jeg kjempesur og ringer tilbake, bare sånn, legger jeg på igjen liksom, eller et eller annet sånt shit. Så det var, men da var det en fyr som var, jeg tror det var at han var liksom cocky og kjip og sånt, så da funket det bare ikke. Det er sånn, når han ikke lytter da, han lytter ikke engang. Og det var noe som problem med at det er noe jeg ikke kunne løse, for det er ikke alt man kan løse. Det er noen forskjellige linjer, support, første linje, andre linje, det er sånn forskjellige nivåer da. Ja. Så andre linje er de som kan faktisk, eller tredje linje er de som er sånn serverfolk, eller de som faktisk kan gjøre noe tyngre arbeid da. Mm. Så det var noe problem jeg ikke kunne løse, som en annen gruppe måtte løse. Og jeg måtte, det eneste jeg kunne gjøre var å si fra den andre gruppa. Og da sånn, hei, kan dere se på det her? Og de hadde opptatt noen annen greier, så bare fikk jeg mye av det støyten. Så det var bare det da, mener jeg. Men det har ikke vært noe sånn ordentlig sånn, jeg har holdt ut under et moment, jeg har aldri vært sånn helt der da. Ja. Nå som jeg er inn på sånne der jobber da. Mm. Du har jo hatt noen kjipe stand-up-jobber. Kjipe stand-up-jobber, ja. Er det en jobb som liksom du husker som var sånn, ok, den var heavy? Ja, eller sånn, jeg ble mest sånn skuffende, fordi det var bare at det var julebord for NOAS, eller sånn NOA. Det er sånn der, non-profit organisasjon som jobber ute i innvandrere med sånn...
med søk sånn asyl og advokathjelp da. Så det, det men det ikke bare det bakgrunnsinformasjon da, men de hadde julbord og første året vi sånn to år på det første gang vi hadde julbord for dem. Ja. Med meg og Arman og da hadde vi et skikkelig kul oppsett da vi lagde en sånn film og så gjorde vi sånn sketcher og så gjorde vi et stand up og det var sånn skulle halvtime show og den halvtime showen var sånn amazing og det gikk skikkelig bra og de var kjempetilfreds da. Og da var vi sånn, nice, det her var sånn fantastisk. De timer vi hang til med etter på julebordet for, liksom, fordi de var så, det var så god stemning da. Ja. Og så et år gikk videre, og så var de sånn, hei, kan dere gjøre det en gang til? Ha julebord for oss, eller julebordshow da. Og så var vi begge, jeg og Arman var litt opptatt på den tiden da, med andre ting. Så var, det sånn, fikk vi bitte litt mer penger, så var det sånn, ok, da, vi kan bare gjøre det igjen da. Og så, men da hadde jeg planlagt ingenting nesten. Alt i en god plan. Ja, så hadde jeg planlagt lite, og vi var, han gjorde sin egen greie, vi, jeg gjorde min egen greie, og vi samarbeidet ikke på noen som helst måte. Og vi hadde ikke øvd eller noen ting da, så bare møttes vi der, og sånn, jeg vet ikke, halvtime før giggen startet, og sånn, hva skal du gjøre? Og så bare gikk jeg opp og hadde den mest forferdelige, dårlige, uryddige showen noensinne, og jeg prøvde liksom å ha crowdwork med dem, og prøvde å vitse om det, og det bare funket ikke, fordi det var sånn, vi bare hadde, men det var bare mer at det, da ble jeg mer skuffet over meg selv da, for det var sånn, vi kunne gjort research, vi kunne gjort som det bra show. Kunne gjort noe liksom. Vi kunne gjort noe liksom, ja. Så det var bare sånn mer at vi gjorde det dårlig. Så det var ikke, ja, da er det mer at jeg følte selv, eller vi følte, ja, at vi gjorde en dårlig jobb da. Men vi fikk fortsatt betalt og sånt, altså derfor sånn. Men det er derfor jeg synes det, firmajobber er et vanskelig, for det er sånn, det gir et annet nivå, for da er det mer sånn forventninger da. Og, men det har jeg blitt mye bedre på da. Men husker du den firmajobben vi gjorde på akademiet, meg, deg og Torkelsen? Ja, ja, men det var liksom, der var det, vi skulle liksom etablert, litt bedre først da, at vi skulle gjøre stand-up, fordi det var plutselig du bare hun dame var sånn her, nå skal vi ha show, og så gjør du først, eller var Marius først? Nei, Marius komfa jo. Og han han gjorde det jo bra, men jeg husker når, og så var det meg som gikk på eller gikk på gikk bort ja. Og tok mikrofonen men det som var det, det jeg la merke til var at de vitsene jeg hadde skrevet om dem om akademiet det var det funket dritbra det gikk gjennom som et helvete og det var ikke gode vitser heller det var bare noen vitser men med en gang jeg gikk over på mitt eget materiale da var det helt stille jeg så han fyren som hadde hyret av sin publikum bare var så skuffet av meg det er vondt ass men du skjønte det jo da så du gikk jo gjennom publikum og begynte å kødde med alle ja, for det var det jeg skjønte det var sånn de var veldig stive og da skjønte jeg åh, jeg må liksom bryte ned den der stivheten med å liksom adressere dem da, sånn, ok, nå er vi her, jeg, så hadde vi sånn trådløs mikrofon, så da hjalp det litt med å liksom ikke gå rundt og bare, hei, du er, hvem er du, og så bare snakke med dem, og så bare stikke, fordi altså det jeg har merket med firmajobber, er bare sånn, du trenger ikke å stå den tiden, du trenger bare å gjøre det bra i de kort, altså, du må bare få et inntrykk da, få det opp litt, og så stikke, for det er sånn, de skal jo bare spise ribbe eller whatever, og så bare bli ferdig med kvelden sin. Men du må jo fylle den tiden for å få betalt. Jo, ja, nei, eller man må det, men sånn, jeg har aldri merkt at hvis man gjør det veldig bra da, så kan man må, hvis du har en halvtime da, men så gjør det veldig bra 20 minutter da, så det er de siste 10 minutterne kan du bare sånn, takk for meg, og så er de bare sånn, wow, fantastisk, og så kan de glemme at det var 10 minutter ekstra. Men det er ofte hvis det går dårlig da, så husker de at det er halvtime, da husker de virkelig at da, det, da må du, ja, det er sånn, da, hei, hvis det, går, hvis det går til helvete, da må du ta tid altså. Ja, da må du ta tid sånn der, nei, du er ikke ferdig, det er 10 minutter igjen liksom, da må du virkelig jobbe da. Men, ja. Så det er mye jeg har vært på, jeg husker første firmajobben da tok jeg men da også var jeg veldig uerfaren med firmajobber sånt, da. Da skjønte jeg ikke helt hva jeg skulle gjøre så jeg gjorde bare vanlig stand-up for en firma da. Og så gikk det veldig dårlig fordi var, jeg skjønte ikke og så var det, jeg skulle holde på i det var sånn kvarter, så holdt jeg på i sånn 5 minutter, så ga jeg meg. Jeg var sånn, det vet du hva? Og så var det altså, fordi jeg var på den tiden, så visste jeg ikke hvor mye penger betydde, eller hvor mye man kan få da, for mye tid da. Så jeg var, det var en dame som bare spurte, sånn, kan du gjøre kvarter for 10, bare en 1000 lapp da? Og jeg var sånn, ja, sure, jeg kan gjøre det. Og så bare gjorde jeg, så prøvde jeg sånn, tenkte, kvarter er ikke så lenge, jeg kan holde på en kvarter og gå fint, men så bare
de var ikke kine på å ha show, og så var det bare veldig tydelig da, at jeg bare ødela stemningen. Da. De, var sånn, de spiste mat, så var det sånn, dama var sånn, nå skal vi ha et stand-up fra en fyr, og så kom jeg på, og så var det sånn, hei, hei, folkens, hvordan går det med dere? Og de var sånn, hvorfor er du her? Og så er det sånn, det er hatet jeg, det er sånn, og da på den tiden skjønte jeg ingenting da, så da bare ble jeg skikkelig sånn der skuffet over meg selv og dem da, så bare husker jeg, etter 5 minutter sa jeg sånn, vet du hva, jeg, det her er ikke verdt det, det kan fortsatt ha en fin middag, jeg stikker nå, takk for, dere trenger ikke å betale meg, jeg bare drar, ha det bra, så bare stakk jeg. Yeah. Så det var en litt sånn deprimerende måte å slutte showet sitt på, men jeg var sånn, jeg, de var så ikke gira, da var sånn, ja, hvis ikke dere gira, så ikke jeg gira, for det var sånn, da orker jeg ikke å fake det. Nei, det er ikke noe vitsen. Nei, det er ikke noe vitsen, så, men ja. Nei, jeg gjorde jo. Det var ganske jo. Real moment, men ja, hva du gjorde? Jeg gjorde en, det høres veldig likt ut som når jeg ble spurt om jeg kunne gjøre en reunion. Ja. Du vet Jamal? Ja. Jamal Mead. Han hadde, han spurte meg om jeg skulle kunne gjøre reunion på, altså for skolen hans. Ja, ja. Og, og så bare, skjev, og det var det samme, sånn, jeg fikk 1000 kroner for å holde på i, jeg tror 15 eller 20 minutter. Ja. Og jeg tenkte, jeg trenger penger liksom, drit nice. Ja. Ja. Og møter opp på et eller annet hotell i Sandvika, ja. Og liksom får betalt før da, heldigvis, og sånne ting, og så går jeg på, og det var så vanskelig å gjøre, altså jeg sto da, jeg valgte, jeg står i det liksom, selv om jeg hadde fått betalt før, så bare jeg står i det, dette her suger, og det var jo folk som var på så mye kokain, og så, ja, ja, du merket det på noen av dem, at det var skikkelig på koken der, og de holdt jo aldri kjeft, ikke sant, og begynte å hekle meg, og sånn, jeg sto i det, og bare gikk gjennom settet mitt liksom. Og så hadde jeg skrevet noe greier, for det var reunion, så jeg synes det var litt liksom sånn gøy, sånn, hvem var det som var nerds, hvem var det som var liksom de kule, og så bare sånn, nei, hadde det ikke vært sykt hvis noen hadde vært død, og så bare er det noen som peker, ja, så er det, som på, det var 3 roser på et bord, og jeg bare, å nei, det var bare det verste taket, altså, liksom. Ja, det høres helt jævlig ut. Ja, det var, så liksom, når jeg var ferdig, så gikk jeg bare av backstage, så bare løp jeg ut derfra. Ja. Jeg hadde fått betalt, så det var greit. Ja, sure. Så, hadde råd til. Ja, men så siste 9-4-jobben din, det var i den der Petronium? Nei, jeg har jo fortsatt, nei, jeg har hatt masse 9-4-jobber. Hæ? Jeg har jo hatt masse 9-4-jobber. Ja, for du bytter flere. Ja, jeg ofte, fordi på grunn av noen sånn lovforslag, det var noe som skjedde i, jeg husker ikke når det var da, men det var i 2011-2010, så var det et eller annet sånn i regjeringen innvilget at det var et eller annet sånn ny lov da, som gjorde at det var lettere for firmaer å bytte ut ansatte. For, ja. Og at man ikke måtte ha folk fast, for det som var veldig vanlig før 2010, back in the days, da, så var det sånn at hvis du jobber et sted en halvt år, så må du få fast, eller blir sånn, kan, eller blir tilbudt fast jobb da. Ja. Men på grunn av det lovforslaget, så kan firmaer ha en person midlertidig lengre, eller liksom velge å ikke ha fast da. Så det var derfor når jeg begynte å jobbe som IT, og i hvert fall i den IT-bransjen, så er det veldig mye sånn, korte kontrakter, du kan jobbe litt her, du kan jobbe litt der, og det er sånn, man kan bytte litt da. Så jeg har hatt masse forskjellige. Du liker det litt da, kanskje? Ja, jeg liker at det har litt variasjon, liksom. Jeg synes det er litt hyggelig. Hva er den beste jobben, 9-4-jobben du har hatt da? Hva er den beste, liksom? Og hva er det som gjorde den bra? Bortsett fra at du satt på et kontor hele dagen og... Ja, hva var det? Sånn, det er variasjon, eller sånn, jeg liker variasjon, slik jeg er liksom... veldig høy lønn, det har vært nice. Så det er de to tingene. Nei, det var en jobb jeg hadde, jeg tenker ikke å name drop noen firma, men det var en jobb der jeg hadde. Dette er jo bra. Bra? Nei, men det er ingen som har hørt meg og sånt. Men i hvert fall, det var en firma der var sånn, det var on-site support, og så var det også veldig lett on-site support, så det er sånn, bytte en PC, ny mobil og sånt da, og det var sånn, det var veldig lett, og jeg holdt bare, jeg hadde sånn ansvar for lager og sånt da, så jeg bare ga noen ting til en ny mus da, eller en ny laptop, og så kjøper jeg det, og så bestiller jeg det, legger det ut, gir det bort. Og det var en veldig enkel jobb, og fikk jeg masse penger for det. Da fikk jeg veldig høy lønn og lite effort, så jeg bare satt der og... Folk var sikkert happy med deg, ikke sant? For det, ja. Det er deg de kom til for å få en ny mobil, eller en ny... Ja, og så var det som det vanskeligste delen av jobben var outsourcet til en annen firma.
Ja, ja. Så jeg var bare, jeg gjorde bare det letteste, mens det var sånn, mens det var med en gang det var noe vanskelig, bare sånn, ok, da skal jeg ringe de outsourcer til, da. Bare sånn, hei, vi har problemer med serveren, kan du fikse det? Ja, ta det bra, klikk. Altså, så det var en ganske easy job, da. Og så likte de meg der, så jeg kunne jobbet der lenger, da. Da var det litt synd, da. Men jeg måtte bytte jobb for å få lån til å kjøpe leiligheten sitt, så det var sånn, blablabla. Men jeg synes det var ganske, det var en av de bedre jobbene, da. Ja. Mm. Ja, on-site support. Ja, on-site support. Veldig enkel, veldig fin, veldig clean. Og så var det ganske bra kantine. Det veldig viktig for meg. Kantine viktig. Ja, hvis det bra kantine, så er det også... Ja, det der magen går, liksom. Det det som bestemmer om det en bra jobb eller ikke, liksom. Hva var det... Værste kantina? Nei, hva var den gode... Hva var den gode lunsjen? Nei, jeg liker bare at det sånn variert, og at det mye for lite penger, da. Så for 40 kroner så kan du spise den. Mega mett da, det er ikke det. Men hvis det er sånn du må veie og sånt, da, okay, da er det noe. Ja, da er det ute. Med, er ute, er ute du bytter jobb snart. Det er bare sånn, hei, må jeg veie det alt da? Da stykker jeg. Jeg orker ikke det greiene. Ja, nei, vi har gratis kantine i... Nice. På Mekonomen? Uh-huh. Nice. Hey, du trenger ikke å name drop. Jeg må beepe den. Jeg bleep da, Mekonomen. Ja. Ja. Men hva med deg da? Hva med... Jeg har ikke noe spørsmål. Hva er vi snakket om litt før podcasten. Hva er noe av de positive tingene du har syntes med lockdown og korona? Er vi tilbake til lockdown-snakk? Ja, ja. Hvorfor vet du vi snakker om jobbere? Oh, ja, ok. Du må jo holde tema i episoden din. Ja, vi er snart ferdig, skjønner du. Ja, men da er vi snart ferdig da. Da, greit. Okay, dette er den rareste episoden. Fordi at jeg har fått coaching. Ja, men jeg synes det er skivt. Jeg liker spørsmål og planlegging og struktur, ja. Det er derfor jeg liksom, blir sånn skuffet når jeg får den her, når jeg løs prat litt. hva er det med hvordan skulle jeg spørte deg om hva vi skulle prate om. Du sa det var greit. Og så bare, i dag så bare, jeg vil egentlig ikke prate om det. Og så bare, ok, men da har jeg ikke så mye plan da, din motherfucker. Ja, men du har jo gjort det her i mange år. Du må jo... Jeg har ikke det. Masse år. Ok, greit. Ja, la meg stille et spørsmål til da. Hva har du... Blir du venner med mange folk på jobben din? Nei, ikke sant? Nå snakker vi. Nei, jeg er ikke... Jeg er fortsatt... Jeg er sånn fyr som er... Jeg er ikke så veldig utadvent på jobb. Nei, så. Du er skikkelig festlig, synes jeg. Ja, jeg er veldig festlig. Jeg ødelegger stemningen. Ja, ja, men det er veldig morsomt, fordi det er veldig vanlig at det spørs på de kollegaene. For hvis det er en kul gjeng som jobber der, så gir jeg mye meg selv. Hvis det er litt sånn folk som ikke forstår meg, så gir jeg veldig lite meg selv. Da. Så det er veldig variert fra jobb til jobb jeg har hatt. Det er hvor folk husker meg, eller vet hvem jeg er, eller hva faen er. Sånn. Jeg har hatt jobb der jeg var... Veldig anonym da, og så at jeg kommer inn, gjør jobben min, går ut da, og så har jeg vært jobber der, og jeg er sånn, jeg er faktisk liksom litt av meg selv, og kødder rundt, og er morsom da. Ja. Så det har veldig mye å si på ansatte, altså hvis det er folk som er for gamle, eller ikke skjønner meg da, det er humoren min, altså orker ikke jeg å presse det ned på folk da, så det er veldig variert. Og så er jeg også veldig sånn, jeg er veldig stille på jobb da, og veldig sånn, ja, så det har vært sånn jobber der hvor, det sånn, jeg har vært der et år da, og så finner jeg ut etter et år at jeg driver med stand-up, så blir jeg sånn, hva faen? Men du sier ingen morsomt morsom hele tiden, du sier ingenting morsomt. Jeg bare, fordi man er på hele tiden. Liksom, ja, det er ikke det, men også fordi det er sånn, men jeg liker å spare da, så det er sånn, hvis ikke noen har sparret med, så blir det ikke sånn, det er noen som er veldig sånn, de er på hele tiden da, det er noen av de, men så er jeg ikke han fyren liksom, så ja. Har du noen venner som liksom fra en tidligere jobb som du fortsatt har kontakt med? Ja, jeg har noen venner der, som jeg har hatt en ordentlig bond med, liksom, så det er veldig hyggelig da. Du spiser lunsj med og sånn? Ja, vi har sånne liten interne vitser, og vi har en sånn Instagram-gruppe da, der vi sånn, sender memes og bilder. Ja. Instagroups. Mm. Ja, så ja. Koselig. Ja, du må spørre meg hva er den rareste jobben du har da? Hva er den rareste? Men svare på det, da. Eller mye mer. Hva er den rareste jobben du har? Jeg jobber i Kripos, faktisk. Ja, det husker jeg faktisk du sa. Ja, hva var det som gjorde at det var så rart å jobbe der?
Var det mye sikkerhet? Ja, det var mye sikkerhet, og så var det mye sånne ting så som jeg ikke burde se, og mye sånn politifolk, og var det sånn sikkert spennende om meg, og noe Jesper, men det var mye spennende. Nei, det var ikke meningen, ja, sånn sett da. Nei, men hva slags ting var det du så som du ikke burde se? Nei, sånn, sånn jeg var for eksempel inn, jeg kunne gå gjennom sånn der, der de har avhør og sånt, så kunne jeg se gjennom det er sånn to delt glass da, sånn der du ser gjennom. Ja. Det er sånn glass du, som du ser, det er sånn speil da, som du ser en vei, og så er det du kan se gjennom fra andre siden. Ja. Så du kan, sånn som du ser på filmer og sånt. Ja, ja. Ja, så jeg var inne i de rommene der, og liksom jeg kunne gå rundt og se på ting da, og det er sånn, så det er sånn spennende område, men sånn selve jobben var ganske basic da, det var sånn bare bytte av PC og sånt da, men det var veldig kult områder å se, fett å se sånn politifolk og action og folk som rykker ut og forskjellige avdelinger og sånt da. Men det var veldig sånn rart, for det er veldig sånn blanding av, da var det halvparten av kripa seg sivile som vanlige mennesker, og så er halvparten politifolk da. Så det var veldig sånn forskjell. Hva står kripo, sier en kriminal på... Ja, ikke bare en krip. Kriminal politi etterforskning, heter det på det. Jeg tror faktisk jeg har vært inne i det samme bygget. Mutteren jobbet i Kripos, vet du? Ja. Så, men, så, du, ja, så du så politiet rykke ut på ting? Rykke ut og ja, si noen dangerous stuff, liksom. Og så var det en gang det var Bengt Høie. Nei, ikke Bengt Høie. Det var ikke det. Det var han, han som var justisminister før, som var skalla. Ja. Jeg vet hva. Men jeg husker Amundsen. Whatever. I hvert fall, jeg ikke husker ikke navnet. Jeg skal finne ut hva han heter. Men ja, han jobbet... Jo, han var innom en dag, og så da var det sånn, plutselig sånn PST-folk som var sånn, du kan ikke gå inn denne gangen her. Bare, ok, så måtte jeg sånn... Og så var det liksom, veldig sånn labyrintaktig da. Så det var veldig sånn kult. Og, ja, det var vanskelig å finne fram i starten. Ja, det var vanskelig å finne fram, og ja, ja, det var veldig kult. Men det var, jeg synes det var veldig kult å gå rundt og se på ting, og graderinger og sånt da. Og så så jeg, så det var sånn rom der det var... Jeg vet ikke om man kan snakke om det en gang, men det var sånn rom der det var sånn, du vet der hvor folk ringer inn, der hvor, hvis du ringer 113 da, eller 112 da, og så snakker med en etterforsker, det er sånn, de har sånn telefonrom og sånt da. Det var ganske kult og sånn skjermer som så ganske crazy greier, så det var ganske fett jobb da. Mm. Men selve jobben var ganske kjedelig, og så var jeg på ganske kort kontrakt da, så var jeg 3 måneder, så ja, så det var ganske gøy, ja. Og så jobbet jeg også IT-support for politikere da, så det er også sånn, hvem var det du var for? Politiker, sånn for regjeringskvartalet da. Ja. Et NSS, husker jeg, NSS, jeg husker ikke hva det heter, men i hvert fall, ja, så det var, da var det prosjekt der vi skulle, alle skulle oppdatere fra Windows XP til 10, og da var jeg en fyr som skulle på en måte bytte PC-er og reinstallere Windows 10 på alle PC-er, så var det en ganske lang... Det tok litt tid i det da, men det var veldig basic, men da var det sånn, ja, men da var det gøy, for da ble jeg starstruck hele tiden, fordi jeg så sånn, plutselig så var det en politiker jeg sett på TV, for å se ut fra fjeset mitt, og bare, blir du starstruck av politikere? Ja, eller sånn, ja, fordi folk man har jo sett, hørt om, og leser om hele tiden, da, plutselig så er det etterfra, for her er PC-en din, Knut Hareide, liksom, så bare, her er det, liksom, plutselig så er det, liksom, ja, men så ikke... Jeg så ikke de øverste, de var ikke der da. Fordi jeg så ikke Erna eller liksom, ja, det var en del som jeg ikke så da, men det var andre politikere og viktige folk jeg så da, så ja. Men så lærte jeg også litt om det politiske systemet, så liksom, det... Hva lærte du? At det er, at, ok, fordi politikere, ok, det er sånn kanskje enig at jeg er helt feil da, men politikere er på en måte en slags gallionsfigur for partiet da, og de politiske, sånn, det er mye sånn statsvitere som kommer på, de undersøker og forsker, og så kommer de på en rapport om hvordan, for eksempel, hvis du sier i samferdselsdepartementet, ja, der sitter det en sånn gjeng med statsvitere som skal undersøke hvordan de kan bruke pengene riktig. Og så skriver de en sånn rapport, og så sier de, ok, hvis vi bruker pengene der og der, der, så får vi bedre veier. Og så sender de den rapporten oppover til personen som er sånn stats, som er sånn departementsleder for samferdsel. Og da han, det personen, eller hun, den personen, er bare sånn,
ska ta den rapporten och ha sån det här menar vi det är inte de skriver också, men jag lärt att det är inte man tror att politiker sitter och sånt skriver allt själv då men det är ju en svår organisation som jobbar för att en person ska vara sån det här menar vi är det bästa så sånt där sån ja det är det skönt det är ett fullt organ ja det är ganska svårt organ men så och de statsvetarna är ganska sån de går inte det är inte sånt att de är en del av det partiet, det är bara som folk som bara forskar och undersöker och finner ut av ting. Då. Så ja, kan du välja själv vem du vill höra på och sånt. Da. Det är bara, men nu har syns jag nog jävligt, så det kan jag helt fel. Ja, men ja. Altså, jeg tror nog det är både och. Litt ja. Synsing och lite sant. Ja, litt sant. För exempel då, ett parti hvis, på Stortinget, hvis de ska lägga fram ett förslag eller liksom sånt, så för exempel så trenger inte han som lägger fram det förslaget för partiet tränger inte att vara enig i det men hvis det är flertall i partiet så må de så det har det lärt dig som hur ting egentligen funkar. Hmm. Du nämnde så att det var liksom labyrint och sån på steder du jobbar. Mm. Jag har lagt märke till det när jag jobbar på nya steder att att jag syns det är skummelt att gå runt för jag vet inte var jag har lov att jobba eller var jag har lov att gå och gå riktigt och jag gått med för exempel när jag startade jobba på latter hur fan jag gick mig bort flera gånger ja men latter är bitteliten vad snackar du om bitteliten när du tre etager och så var det när jag jobbar på SSG också så fann jag mig aldrig vägen fram nej men då borde du i hvert fall inte jobba nej för när jag jobbade i departementet nej i regeringskvartalet det var sykeste, för det är ju forskjellige bygninger bygget i forskjellige tidsalder, så sånn, du går i ett rum, det har føltes det også om jeg jobber, du vet Harry Potter, der du sånn när du plötsligt går en rum så är det sånt så går det gå så ser det så magiskt så blir det ett annat rum och så bara ja det föltes väldigt sån Harry Potter-aktigt när man går in en dörr så är det plötsligt sån är ja nej 1950 för det allt arkitekturen och alla bilderna 1950 så går det en annan dörr så ja nu är det tillbaka till 2003 så för det allt är sån väldigt sån 2000-talet så går det en ny rum så är ja här är det sån väldigt current day och så är det sån hela tiden nya rum för till nya städer det var skikkelig kult då sån arkitekturen inne interiöret Var det før Breivik eller etter Breivik? Det var etter Breivik. Ja, ja. Så du noe spor fra det? Ja, man så spor fra det, men det var også sånn der don't ask, don't tell opplegg da, men ingen ville snakke om det, og jeg til og med spurte sånn, ja, var du der når det skjedde? Du var sånn akkurat sånn. Nei, ikke. Så, ja, så. så du var han fyren? Ja, jeg var fyren, jeg var sånn, hei, hva skjedde? Så var det sånn, jeg ikke snakket om det. Ok, sorry. Jeg skjønner. Så, det var etter, så det var, for det var noen, den Y-blokka, den var jo helt rasert, så der var det ingen som var lenger, og så var det sånn. Alle satt forskjellige steder. Men det var også veldig kult, og vi hadde tre forskjellige kantiner man kunne velge mellom. Så det var det gode kantiner, eller? Det var gode kantiner, ja. Prøvde du alle tre? Ja, vi varierte. Jo, fordi man kunne kleint, da, man kunne sjekke på nettet, sånn intranettet, hvilken meny, for alle tre hadde forskjellige menyer, da. Så du kunne bare sånn, de har burger, de har pizza, de har, det er bare spist i dag, spist jeg burger, så går du sånn dit og spiser dem. Så, ja. Ja, nice. Ja. Mm. Vi good? Har du noen spørsmål til meg eller? Er det en jobb der du tjente veldig mye, men du hatet det, liksom? Jeg har egentlig aldri tjent veldig godt, altså. Ja, trist. har du tjent godt og har du hatt en sånn jobb? Ja, det var en jobb jeg hadde som jeg tjente crazy mye. Men det var fordi jeg forhandlet ganske bra da. Mm. Eller triks da, hvis du vil forhandle lønnsøkning. Det er det du gjør at, eller før du får jobben da, så sier du et tall som er crazy høyt da. Si for eksempel, de sier sånn, ja, hva forventer du i lønnen da? Så sier du sånn, fordi vanlig lønnen er sikkert 190 timer da, for eksempel. Mm. Så sier du sånn, jeg forventer sånn, 240 da, i timen. Og det blir sånn, 240, det gir du ikke gi deg. Vi gir deg 220. Men de vil egentlig gi deg 190. Det er sånn, du må bare, du må late som du er verdt mye mer enn du tror du er verdt da. Ja. Så får du masse penger.
Nå har vi lært her. Ja, men nå vet de trikset mitt, altså når fremtidig arbeidsgiver kommer til å være sånn, du vet det trikset, så nå skal jeg ikke gi deg en dritt ekstra, liksom. Men ja. Ellers, har du det bra på Lambertseter? Har du fortsatt dusj i, på kjøkkenet? Ja, i dag vasker jeg. Nei, ikke kjøkkenet, men i gangen. Ja. Ikke så crazy. Jeg dusjer i gangen, ja. Nei, jeg vasker det i dag, faktisk. Du vasker i dag, ja. Så fint, da. Ja, det gjør mye med... Ja, sjelen og få vaske. Dusje og vaske seg. Ja. Da, og med hygiene. Med hygiene, ja. Viktig med hygiene. Nei, men Ahmed, takk for at du gav deg å komme og snakke med meg. Det var hyggelig. Det var hyggelig. Neste gang så er vi litt mer rytta, litt mer spørsmål. Fan, du kan ikke du bare la det være det du er? Det er greit, vi lar det være det der. Jeg kommer til å legge det ut sånn her. Ja, greit, legg det ut. Kanskje jeg bare skal... Skal kanskje ta klipp vekk i der du er ufornøyd hele tiden? Ja, nei, ikke gjør det. Det er den beste delen. Ja, men det var hyggelig å prate med deg, Bastian. Det er hyggelig å prate med deg også, Ahmed. Vi snakkes. Hei. Hey little girl, is your daddy home? Will you take me long, long ago? Got a heart on fire. Ooh, I'm on fire. Uh.